Hej då. Hej. Vad ska du säga, Vegard? Nej, jag säger sen. Okej, du kan ju säga det. Nej, säger sen. Gick det så hårt ut över dyran då? Rasmus, nej. Ingen dyr har gjort det skada så vitt jag är kännskap. Nej, det var meningen. Ja. How to kill animals without knowing it. How to, on YouTube. Ja. Ska vi gå tillbaka här då? Ja. Det är blinkandes på lyset antyder så. Sykt bummer at du er usparkelig. Hun var jo det ut da. Ja, nei. Det er så stupid, men det er litt morsomt at den bare... Det er ikke kjent problem det om hvor du skal ha skorpionene dine. Har ikke du en skorpionfarm på jobb? Nei. Hva er det som skjer i bakgrunnen der? Unnskyld meg, det der var skralt. Hvor er det nå? Skjer bakgrunnen. Åja, jeg så henne, jeg så henne. Sånn som bare er sånn... Så henne. Ja, ja. Du er for stygg til å få lev. Rasmus. Nei, har ikke du gjort sånn, altså? Kan ikke si at det er det problemet. Skal det Krusty Burger? Odin helt fortsatt på å skru sammen noe annet. Åh! Det må være en sånn penn på et eller annet med folk som er innblandet i trafikkskala eller sånt, tror jeg. Hva da? Det er en dame der som bare har kjørt litt fort forbi av, så sier han som I'm scared and disoriented! Ja, en ting, du samler en mynka lettere hvis du setter i bil, fant jeg ikke. Ja. Hey, Homer! Få det der! Åja, vent! Vi skal gå og snakke med Barney. Ja, jeg skal da. Jeg skal bare... Ja, det er som GTA, at du bare kan ta biler. Explorer, hvis jeg kjører bare dritten her. Men som regel så er det dine egne som er raskest, eller dem du kjøper. Gå vekk, jeg skal prate med Barney. Dette er bare så rart. Jep. Dette er så rart. Plow King. Skal ikke jeg få låne det? Mr. Plow. See my name, that's the name, Mr. Plow. Så nå går oppdraget ut på ødelegg. Før han kommer fram. Skjøs så pent. Det er salt. Yes. Ja. Jeg tror en... Alright, let's knuse. Bil til Mr. Burns, da er den samme effekten, bare at det ryrer ut peng bak. Herregud. Det er jævlig å kjøre med. Nå må du ta en snarve her, som du sier, så vinner du ikke henne. Ja, vi får se. Klarer Rasmus å komme frem i tide? Følg med i morgen. Eller nå, da. Alternativt nå, ja. Ja. Oi, shit. Oi, ja, ja. Men vi vet nå, skolebusset har ingenting å stille opp med mot den, da. Mhm. Det har du testet. Nei, du gjorde det nå. Ja. Det var en stakkars dame som ble dratt med i dragsuget. Nesten. Hva er det med i nesten? Er du frekk, eller? Åh, jeg prøver å slippe unna den kødden. Not today. Ja, en god hit der, så er det. No! Fuck. Kom seg og går over den fjesen. Heldigvis ganske langt, altså. Oh no, my fjes! Mr. Smithers. Nå skjer. Yay! Må jeg komme på jobb også nå, eller? Nei, tror ikke. Jo.
Går ikke an til å komme seg inn her, nå gjør jeg det. Nei, senere gjør jeg det. Jep. Vet ikke om det er senere i hendene, men det er senere i skala. Det blir vel en sånn tour gjennom forskjellige leveler her, blir ikke det? Jo. Men du, neste spiller du Bart. Mm. En annen, mer bydelen til å springe. Ja, er det neste det? Ja. Det er ikke den der plassen til Lisa? Nei. Det er en plass til Monorail. Ja. Monorail. Hvordan da? Nei, du må hoppe til å sparke den. Jeg tror jeg skiter inn for å løpe, ass. Faen, det er så revere greier over det. Så det er masse races og kos og gøy og artige saker rundt omkring. Ja. Litt sånn open world greier. Hvor er det gigantiske toalettet? Ja da, det kommer jeg ikke på. Jo. Og når du sa det så vel, det er det. Jo da, det er ting som dukker opp. Rasmus, excellent memory. Det kommer til overflate her, så. Jeg har spilt dere mye. Never mind me. Herregud, Rasmus. Og du sier at jeg skal slutte med dette her, vitsa. Nå er jeg ille, liksom. Jeg tror det er en sånn tut for å sprette koder. Ja, det er det. Men skal vi begynne med det? Hæ? Skal vi begynne med det? Nei, ikke nødvendigvis helt ennå. Vi må spare noe til senere. Ok. Ja, giftgass ut i... Du må trykke først. Ui! Ja, du kan bare glemme å få flere barn nå. Uff da. Der jeg fikk jeg kroner for giftutslippet. Du ødela økosystemet til en hel by, men du fikk en mynt. Come on. Rasmus. Det gir vi ikke på bakken engang. Nei. Så bare lett den stakkars planen vår også. Ja, men den har krenket meg av familien min, så der, ja. Are you happy now? Ja, jeg er det. Det er bra. Ja! Tror du egentlig med den? Ja, nei. Jeg vet ikke sånn, jeg. Det er rett borti her. Rett borti høyre. Ja, den telefonboksen kan du ringe til bil. Spåne bil her. Ja. Åh, oh, de tar med det at de er skadet. De er skadet helt til de blir reparert. No, our co-worker has gone crazy. Så ikke bare det at du går inn dit uten beskyttelse, men du er jo, ja, naken. Mm. Yes. Ok. Ja, ja. Så greia er at han var misforstått. Er det som en spøken der? Jeg aner ikke, men... Oh, sexy girls could be watching me on the camera. Ja. Mm. Nei, så derfor må alle kameraene dø nå. Mm. Går det bra, Odin? Stemmer da. Ja. Det kommer jo opp et skjelett i bakgrunnen. Ja. Det var den ekte hånden. Henke, den skorpionen. Den skorpionen. Der er han, vet du. Ikke at vi kan gjøre noe med dem, men de er der. Så han lager gjort, ja. Nei, ytter jo. Liker det. Ja, nå har du... Han har ti på meg, for faen. Helvete. Skjerp deg, Rasmus. Så er det jo mørkt og jævlig, også. Nei, da. Jo. Det er det. Marge vil clean up this mess. Kjem kona på jobb og... Ja. Du, kjære, jeg trenger at du får en tur på jobben min og rydder etter meg. Oi. Rasmus. Super. Hva skjer nå? Hva gjør den her? Faen, denne boksen her var like dum som en boks. Nei, en fox. Sånn. Fox? Fox. Stupid like a fox? Ja. Så, den delen der er at den er misforstått at... Han misforstår en god del, tror jeg. Sånn, de er jo lur. Det er det som er greia. Ja, Rasmus. No! Og... If you're smart, how come my fist?
Klarer du å dobbelhoppe over den? Det gjorde du. Ja. Rasmus, excellent gameplay skills. Yes. Det er det jeg er kjent for. Igjen. Nå! Jeg var for flink til det. Så det. Ja. Men du har, fikk det alt, så... Oi, du skal lenger opp. Jeg tror ikke jeg skal det, men jeg kan det. Den er så collectible. Og... Og bare hopp rett til det. Mm. Carbon rod. Ja. Det er bra at de har det, i det minste. Fuck deg og venstrefoten din. Spesifikt den da, ja. Tydeligvis. Ja. Du game litt. Skal du game litt? Skal du være the man in charge? Ja, nå skal vi hjem. Dog. Akkurat kommet på jobb, ødelagt et par kamera. Nå skal vi hjem. Tror så. Jeg tror jeg bare ringer etter den der. Litt call for help. Vegard, jeg trenger kyss til byen. Jeg skal betale deg i... Skulder. Massasje. Ja. Yes. Jeg tror... Nei, er det... Ja, du kan kjøre den. Jo, men er det raskere? Det er sikkert ikke. Men... Nei, men vi har ikke kjørt den, så da tar vi runden. Ja. Jeg blir sint nå hvis det viser seg at det ikke er åpent. Det kan jo gå til. Det er så mange der også. Og så svært det var her. Men alle... Levelene er sånn at du kan kjøre gjennom. Mm. Det er bare rundinga, ikke det? Oh. Høy det. Gjør det så. Oh. Ja, ja. Yes. Air Homer. Air Homer. Sånn, da er vi hen. Jo, nei, nå... Og så blinder jeg opp til høyre, tror jeg. Men er det sånn reparasjonsgreier for det? Nei, hva begynner vi der, kanskje? Who knows? Vi må prøve å trykke inn den koden, noen koder etterpå. Ja, gjør så. Den er reparasjonsgreier. Ups. I'm not a very good driver. Indeed. That much is obvious. Shit. Skolen, ja. Ja, stemmer det. Som er koselig å være tilbake i Springfield, merker jeg. Ja. Det var på den tiden der jeg synes det var så artig å liksom komme meg bak kulissene og se hva spillet er, da. Ja. Bak der liken. Ja, visst faen. Er det spillet her? My playground, med sånne ting. My boy. Boy. My ojob. Bob, bob. Hør du så? Det gikk han det også, ja. Skjønner jeg. Enter the Simpsons house, Vegard. Enter the Matrix. Tar du oppdraget ditt på alvor? Nei. Det tror jeg ingen gjør, spesielt. Oi. Sit on the sofa. Jeg tror ikke jeg får til. Nei. De har ikke animasjonsbudsjettet. Nei, cutscene. Cameras? What? Marsh, that black fin is going on it. Oh, homie, you're so sexy when you're paranoid. No. Who is ekkel? Men er det at du har et stort haug på underaktet hår, eller er det bare mye hår som stekker opp? Jeg mener, jeg har sett en sånn x-ray, der hjernen bare er veldig høy. Ja. Så det er litt nasty.
Men ja, i spillet så er det sånn gjennom... Det er sånn plott som går gjennom hele spillet. Nå lurer jeg på, skal jeg ta Mr. Plow, for jeg tror jeg... Oi! Follow the Black Fan, ok. Kan jeg hjelpe at... Neida, jeg skal få det. Neida, jeg pleier å si at dere kjører ned trafikkskilt. Ja, hører Rasmus ture rundt i byen og... Woohoo! Og du kommer under Rasmus. Woohoo! Blodkreft! Det er ikke noe som greier at jeg... Nei, at jeg kan ikke få råføre nærmere. Nei, det er noe må, bra da. Jeg tror du må knuse den, kanskje? Nei. Det er bare follow. Nei, det er bare follow. Ja, det er sånn. Men jeg hater det når du skal følge etter noen, og så er det sånn at du kan ikke komme og følge nærme. Ja. Du spiller alltid litt urettferdig på dere der. Ja. Et eller annet sted der, for eksempel systemet, så måler, ja, måler det bygge seg litt eller annet. Ja. Den var veldig covert, dere gjengene. Det er ingen som kjører dem. Da er vi en igjen, ja. Ja, gud. Rett gjennom radioaktiv gugge. Jeg bare kjører. Through the goo, the mutant, became you. Radioactive Super Vegard, coming for your children, ta-du-du-du. Åh, oh. Det var litt ekkelt da. Du må følge med, Rasmus. Jeg tror på tur. Monkey Skelden. Drive to the grocery store. What is this? Real life simulator. Kjøp meg kaffe da, så den glemte jeg i sted. Woo, oi. Dead. What? Hva var det han sa der? Hæ? All this excitement is tingling my feet. Ja, det er ikke rønn å bli tingling, ikke? Så er det raskere å kjøre igjen? Sikkert ikke. Kanskje ikke. Det er en raskere måte å havne i fengsel på å kjøre over noen skoleunger. Nei! Oi, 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 Vegard! Nei, det var ikke Quickie Mart, nei, det var en annen butikk. Hvorfor fer Homer til en annen butikk enn hva? Oi! Jesus! Stakker! Vi var med på gata, du. Du har gjort hver ting, Rasmus. Hæ? Det må du glemme. Skal vi se. Ja. Hvor lang har vært episoden da? Ja. Ja, den er faktisk ferdig. Den er fint, ja. Nå sier blæra min, nå er den ferdig.